RST-forkurs 15, oppgave 1508. Så den er en fortsettelse av 1507 her. Det er akkurat samme oppsettet, men bare en ja, litt andre spørsmål. Så vi har altså et skråplan, sånn som det her, 30 grader, 32 grader, og vi har en kloss. Og nå er friksjonstallet mellom underlaget og klossen 0,20. Så med, i 1507 så lot vi bare klossen gli nedover. Det vi skal gjøre her nå, er å sende først klossen oppover med startfart. Så jeg lener meg litt på det som er gjort her tidligere. Noen av uttrykket blir det samme. Så her er klossen. Nå sendes den av gårde med fart V0 lik 3,4 meter per sekund oppover. Så 3,4 meter per sekund oppover. Så igjen så er my lik, når jeg bare skriver det her, my lik 0,20. Ja. Hva blir akselerasjon nå? For det vi gjorde sist, så bare slapp den, og det som virker da, det er gx nedover og r oppover. Når det er r. Og da fikk vi en akselerasjon på 3,5 meter per sekund igjen, nedover. Nå er det en lignende situasjon, men der er en forskjell, og det lar jeg bare fortsisere på her, så G blir ned sånn som det her, så det komponeres den i en GY og en GX, så her er en GX, her er en GY, så er en N, og så har jeg friksjonskraft, men friksjonskraften er nå andre veien. Den er nedover R. Fordi farten er oppover, og friksjonskraften er motsatt vei. Så når vi nå skal finne akselerasjonen, så blir det akkurat samme måte som her, og som nesten alltid. Summen av kreftene i x-retning. La meg nå definere, skal jeg ta positiv retning oppover. Ja, jeg liker så godt det. Det er ikke så mye som vil endre seg. Så jeg tek x der og y her. Så x er altså oppover langs skråplanet. Så slik at farten blir 3,4 meter per sekund oppover. Så summen av kreftene, nå skal jeg få negativ akselerasjon, sannsynligvis. Summen av kreftene i x-retning, det er lik m ganger ax, Newtons andre lov. Summen av kreftene i x-retning, vel, hva er kreften i x-retning? Det er gx. Nå begynte jeg nesten å angre på at jeg valgte positiv retning oppover. Men la meg bare fortsette med det. Gx, det blir minus Gx. For den virker i negativ retning, eller fortegnet ved foran eksplisitt og ikke inni. Så minus Gx og minus R. Det skal da være lik M gang Ax. Via samme argumentasjon som tidligere her, så kan jeg finne R. La meg gjøre det her borte. R er lik my gang N. Jeg gjør det litt rast nå. N er lik GY. Det skjer via Newtons første lov, at AY er lik 0. Det er ingen akselerasjon i Y-retning. Ergo er summen av kreftene i Y-retning lik 0. Ergo er N minus GY lik 0. Så N blir lik GY. N er lik GY. Så det er 17 her. R er lik my ganger N, som er lik my ganger GY. Og for å få det helt ut, så bruker jeg som sist. My M
g cosinus alfa, det är, och här har jag den. Och gx, den är här borta. Så. Då far det ut. Och det blir förfärligt likt det får du svara. Eller det svar från 1507. Ja. Ax är likt då minus gx minus r. Delt på massan. Så skriver jag ut, vad är gx? Jo, det är minusen då. Mg sinus till alfa minus och r är då my mg cosinus till alfa och allt ska delas på m. Igen, massan försvinner, den kan du kanslera väck. Jag sätter den med minus g, ja. Så för ax är lik minus g sinus till alfa plus my cosinus till alfa. Och det är nästan det samma uttryck jag hade här. Här är minustegnare för det snudde koordinatsystemet. Det är grejt. Men den enaste skickliga forskjellen är att den minusen som var här, den har blivit plus. Och det är för att r har skiftat rättning. Så hvis jag lägger ihop det här då. Kanske är det samma som sist. Nej, det är inte. Så sinus till 32 minus 0,2 gånger cosinus. Nej, 32. Nu ska jag köra minus och ska jag plus. Ska lägga det ihop. Det är gx plus r. Så sinus till 32 plus 0,2 gånger cosinus 32. Det ger mig 0,70. Det ska gångas med 9,81. Så acceleration blir 6,86 meter per sekund i an. Oops, minus. Som är rundad av till minus 6,9 meter per sekund i an. Det är acceleration. Ja. Det är acceleration. Så det är mycket större acceleration nu än vad det var för det. Här så samarbetar r och gx. Så, hur långt uppover skråplanen når klossen för den stoppar? Och det är mer ett bevegelsesligningsspörsmål. För det är startfarta V0. Så är V0 har V0 den är tre, den är då ja. Den är plus 3,4 meter per sekund. Det är V0. Det är V1 då, som är slut. För den är 0. Det är när du når toppen. Eller det är så långt upp som den når. Det är inte S. Det är den jag ska ha. Har V0. A är lik minus 6,86 meter per sekund igen. Men S är utkänt. Och då är det en av bevegelsesligningarna som är mer hänsynsmässig än det andra. Och det är den tidlösa som säger att V1 i an minus V0 i an slutfart kvadrat minus startfart kvadrat är lik 2 gånger acceleration gånger S. Och S är den jag ska finna så då delar jag på 2A. Så det ger mig att S är lik V1 i an minus V0 i an delt på 2a. Det är då lik V1 i an 0. För det är V1 i 0 minus V0. 3,4 meter per sekund i an. Delt på acceleration 2 gånger minus 6,86 meter per sekund i an. Sånn. Så den nullen den forsvinner, så jeg får minus i teller, og her får jeg også en minus. Så minus, minus, det kansellerer. Og det er bra fordi du får en positiv x, nei, en positiv s, altså, oppover, som jeg må forvente. Ja, og da er det bare å ta det på kalkulatoren. 3,4 i an, delt på 2, delt på 6,86. Da må jeg legge til en 2 her.
Sånn, da får jeg 0,842 meter. Som er da rundet til 0,84 meter. To gjeldende siffer her. Skal vi se, enheten den bare tok jeg automatisk, men så det må jo stemme meter i an per sekund i an, til på meter per sekund i an. Sekund i an kansleres, og jeg setter med meter i an på meter, som blir meter. Ja, så det stemmer. Så langt opp skliden. Så, og det er greit, det var kun et bevegelseslikningsspørsmål. Så kommer et intelligensspørsmål. Blir klossen liggende stille på toppen, eller begynner den å skli nedover igjen? Og det er et fint spørsmål, fordi da må vi tenke litt. Så det som er situasjonen da her oppe nå, sånn, det er at når den akkurat kom opp, den er i ro. Den er i ro. Hva kreft er det som virker? Jo, G virker. Så den dekomponeres slik som oss har gjort tidligere. I G, Y og G, X. Og G her da, på vinkelen. Så den her er det da, så når du kjøper på toppen, akkurat i det du er på toppen, så jeg fatter 0. Gx virker alltid den veien her. Så det som skjer i det fattet stopper, så snur friksjonskraften fra å virke nedover til å begynne å virke oppover, fordi den begynte å virke mot Gx. Er det den gjør. Og vel, i begynnelsen, kan du si, er det statisk friksjon. Altså kvilefriksjon. Og da er det slik at hvis Gx ikke er veldig stor, ikke er større enn den maksimale kvilefriksjonen, da vil den bli liggende i ro. Og R vil være akkurat like stor som Gx. Men hvis Gx er større enn den maksimale kvilefriksjonen, da vil den begynne å skli nedover. Så hva er den maksimale kvilefriksjonen? Den kjenner oss faktisk ikke helt. R-max. Men, skal vi se, R-max kvile. Den er cirka lik R-glide. Som er lik my gange n. Det er den maksimale, den er cirka lik. Den her er litt større faktisk. Men oss har ingenting oss kan gjøre med det, så må vi kunne bruke R-glide for å finne tall da. N, akkurat som tidligere, så vil N være lik GY i den situasjonen her. Fordi i Y-retning skjer det ingenting. Ergo vil N være lik GY. Det som man bør gjøre her da, skal vi se gx her den. Nei, det man bør gjøre her, man bør regne ut r-max på et tall, og så regne ut gx på et tall. La oss gjøre det. Og se hvordan de to tallene er. My, m, gy, mg, a, y, kosinus til alfa. Da bare slærer jeg inn tallet, uten å skrive det ut. Så det blir, skal vi se, my, mg, ja. Så my, det er 0,2, gange massen, den er 2 kilogram, gange 9,81, gange kosinus til 32 grader. Så det blir 3. Komma 33 newton. Det er den cirka. Det er den maksimale kvilefriksjonen vi kan ha. Hva
hva er gx da? Vel, gx, den er lik. Mg sinus til alfa. Den skriver også bare, jeg bare taster inn tallet, så m er 2 kilogram gange 9,81 gange sinus til 32 grader. Og ja, den vinner. G er denne 10,4 newton. Nettopp. Så Gx er mye større enn maksimale hvilefriksjon. Ergo vil det begynne å skline igjen. Så Gx større enn R max hvile. Det vil si vil få akselerasjon nedover. Det er svaret. Ja, sånn. Får du med på skjermen. Ja, så det var den oppgaven. Det er altså 1507 og 1508 sammen. Det er en fin kombinasjon da.